Gjør du pådrag? Gjør du her, og så opp på en skritt, langt skritt. Ja, til henne. Så starter du utball, kommer her, får du ballen av linsbrenn, og så skyter du her. Så blir det to av to skudd. Da det viktig å presisere at det ett steg opp og skyt, og trene på den hånden. Ja, da kjører vi. Pådrag først. Ja, og så kommer neste skudd. Bra. Bare underbygge det som var i sted i forhold til fysisk trening. Jeg tror ikke det mulig å utvikle seg teknisk hvis ikke man utvikler seg fysisk. Type underarmskritt som har sterk i mage, rygg, beina og så videre, rotasjon. Det veldig viktig å få trent mye på det. Ok, utvikler vi litt. Så får jeg en linjespiller til på straffemerket. Det var rimelig skjerp. Kommer det to skudd, litt større avstand mellom. Så går den ene linjen på straffemerket. Så skal vi ha blokk. Blokke, bakre. Ja, da kjører vi. Samme øvelse. Ja, er det noen som vil dra rette skudd, eller? Ja, nå prøver vi å gjøre det, men da blir det litt press i tillegg. Ja. Nå presser litt moderat, da. Et steg, over blokk. Der, ja. Utfordrer litt å spille ball her og komme herfra. Dere har en litt annen arbeidsvei. Og det ofte vanskeligere for målakta når jeg har en type arbeidsvei inn i skudd. Da vi kan spri litt langs 9 meter. Ikke alltid rett, hoppe rett på, men spri litt. Så kom fra den posisjonen dere spilte fra dere ballen. Ok? Kjøtt. Så har jeg tre forsvarsspillere mellom teikvittene på 6 meter, så har jeg tre rekker her. Tre kjappe skudd fra bakken. Forsvarsspilleren starter på 6 meter, borte om en teikvitt før du forsvarer i blokk. Skyter dere fra bakken med forskjellige teknikker vekk fra blokka. Nei, en av teikvittene. Så velger dere, så blir det tre kjappe skudd. Skudd venstre, midten, høyre, litt pause, og så tre nye kjappe skudd. Ok? Fra bakken. Kun fra bakken. Det var veldig bra. Skyt fra distanse. 9 meter. Ja, kom an. Begynner breistøl. Bort og terpen sånn, ja. Og så kommer skudd. Og litt tettere. Ta på den på 6 meter. Ja, kom an. Forsvarsspillerne må starte i midten, så der er det bevegelse. Kom an, der, ja. Det er et godt forsøk. Neste gang. Bra skudd. Sammen også med dere som er skyttere nå. Det er veldig mange av dere som skyter med stor distanse fra forsvarsspilleren. Når hun går bort på teipen her nå, og hun angriper meg, så vil hun større å ta litt kontakt med forsvarsspilleren. Hvis du kommer mot meg nå, utvikler dere på, og så skyte rundt kroppen og tørre å gjøre det. Ikke alltid skyte med sikkerhetsmargin på en meter. Og få hun til å flytte seg hit og knekke over og så videre. Så det er litt deres fantasi nå som dere vil trene på. Ja. Står vi på 8 meter? Ja, litt etter. Kom an. Hurtigere bra tørn. Kom an. Kjøtt. Der, ja. Fint. Samme her nå. Jeg gjør breit pådrag, spiller ballen til midten, kommer inn her med kort arbeidsvei, og så går vi opp og skyter. Og så vil jeg ha at flere av dere når dere mottar ballen, går rett opp med armen der. Fryktelig mange som bruker lengst arbeidsvei. Prøv å gå rett og ta og skyt. Arbeidsvei, ett steg, og du jobber med i blokk. Ett steg, mellom 3 og 2. Arbeidsveien inn, skrått, akkurat med dypeskulandre. Ja. Et steg. Skudd neste. Ikke for langt inn nå. Skyt på utsida av terpen. Mellom 3 og 2. Har du gått innenpå treene, Henriksen? Mellom utsida 3, mellom 2 og 3.
Ikke rygge for mye, kommer rett I posisjon. Sånn ja, raskt. Det vi samme, stegsetningen inn her. Skudd eller bekk-bekk. Gå ballen over bekk-bekk. Da kommer du I fart her, og så har du litt defensiv toer. Får du ballen da på bekk-bekk, så kommer du litt fram. Skudd rundt kroppen her, gjerne på utsiden eller på innsiden, fra bakken. Angriper du rett på to, ikke inn I banen, rett på to, og skudd. Sammen her, skudd eller bekk-bekk. Vi ser om dere klarer det. Ja. Forsvarsspill sånn fast aktiv på siden. Så kommer skudd rundt. Og så det kuffi. Gjør andre side. Kuffi skudd. Og passningen av sitte, timing, arbeidsvei det viktigste. Hold det. Du må se på ballen. Der ballen, du kan ikke bare få se på de. Ja. Da må han ha vekk fra forsvarsspilleren. Angripe. Bra. Ok, en ting til dere som bakspillere når dere kommer inn her. Prøv nå, dere veldig ærlige I skytinga deres. Da alle skudd som går på den siden, går ofte dit. Og motsatt, det sikkert fordi forsvaret også gjør en bra jobb. Prøv å jobbe litt med signalen av underkropp. Hadde Johannes Hippe 3 år på skolen, vi jobbet med det nesten hver trening. Kom inn her og få skudd mellom høy arm. Og beina mot midten, og det skuddet ned der. Og målvaktene går, etter å selv om jeg har sett på video, går ofte dit. Så litt mer signal med underkroppen og knekk. Prøv å jobbe litt med det. Kommer du fra. Sånn, ja. Prøver du når du kommer på angrip, prøv litt vekk fra henne. Mot og prøv ut, det litt mer. Bra. Sande. Sande gjør breit pådrag. Breit. Så skifter jeg zona her, fra den treen til den treen. Kommer du ut punkt inn, spiller jeg ballen her. Samtidig så legger jeg meg som en linjespiller, blir som en tomvektspiller eller en kort midtovergang ned her. Kommer du blind, så at vi angriper begge treene. Det egenskapen vi må kunne. Angriper her på første tre, kommer Tina inn blind mot teipen. Kort passning, ett steg opp skudd. Og da eventuelt samarbeid med linjespiller. Men kvaliteten var viktig. Passning, timing, ett steg på begge to. Angriper begge treene så de går ut av sin zone. Annen side. Endrer du zone. Du skal ha breit pådrag. Kommer punkt. Breit pådrag. Der da. Det veldig mange av dere som mottar ballen her ute. Det blir liksom ikke helt det vi trener på. Jeg vil at dere mottar ballen her 9,5 meter. Her skal passningen komme, og den skal sitte her hver gang. Det på en måte det kravet som håndballen setter for å kunne gjøre sånn bevegelse. Og du må sitte med trener på og gjøre det riktig hver gang. Kom igjen. Litt bedre presisjon og troverdighet timing. Sånn ja, der kommer neste. Inn, sånn ja. Og så litt lenger ut. Se, det ikke så enkelt. Raskt. Gjør vi samme bevegelse. Legger du, Marie legger seg bare på utsiden her, ikke med I spillet etter overgangen eller etter bevegelsen. Inn her, skudd, samarbeid med linje.